er med Simen. Ja! Og i dag så er jeg med Simen. Ja! Okay. Challengen går ut på at vi skal spise fire ting og på fortest mulig tid. Altså, først skal vi spise fem Simon fortest, og så kinderegg, så sitron, så chili. Ja. Vi kan bare starte. Klar, ferdig, gå. Nei! Du må spørre før du tar mye. Da vant jeg, da. Du juksa. Nei, jeg har jo spist opp alle. Jeg har tatt alle. Seriøst? Ja, det var lett, da. Så skal vi spise kinderegg og dem og spise opp. Og lage det inni der, da. Ja, ja. Ok, klar? Ferdig, gå. Dette vil jeg ha. Jeg går. Tygg, tygg, tygg! Og svelg. Tygg, jeg har svelget den, jeg. Sånn, da. Jeg vant! Nei, men! Du trengte jo ikke å lage den, da! Det var synd. Klare! Taper! Jeg vant! Ok, neste er... Sitron. Ok, klar, Jeg begynner å grine. Kameraet har stoppet å filme, men... Jeg vant. For real. Jeg vant skikkelig opp. Sånn seriøst jeg vant. Ok. Jeg tatt det. Det er da chili. Yeah. Så, ja. Klar. Du, vent litt da. Ok. Ok, klar. Klar, ferdig, gå. Nei. Det smaker paprika. Det er jo paprika, da. Det er paprika. Er du? Kan ikke ha paprika. Nei, det er fint. Ja, det kommer. Må ikke sterke noen. Jo. Jeg vant! Bam! Thank you.
fått panikkanfall. Du vil være med i videoen. Ja, det var gøy der. Ja, sa du ikke? Ja, men vi skal droppe alt der. Tusen takk for at du ser oppe. Jeg liker deg. Gi meg en tommel opp, subscribe. Så ses vi neste video. Gjør det ikke, det må jeg ha. Tusen takk for at du så på videoen, og håper du likte den. Hvis du vil se mer av Simen, så gi den tommel opp! For det blir sånn i neste video. Ha det!